kan jo ikke reagere! Jeg kan jo ikke vise følelser I den jævla jobben. Jeg har valgt et handicap av yrket. Sitte her og dille. Det kunne man ikke sagt hvis man hadde vært en god venn og ikke en jævla overlege. Ja, men så reis deg opp og forsvar han da!